Evangeliesenteret har bestemt seg for at i år så ble det et mindre arrangement. Bedre enn i fjor, for da fikk vi ingenting. Da ble alt stengt ned. Men i år så har vi satsa på et mindre arrangement og fikk låne Pinsemenigheten salen sitt lokale her i byen. Og vi opplever at det har vært veldig gode møter. De snakker om home run, vet du. Jeg er skikkelig på hjemmebane. Jeg er en del av Evangeliesenteret. Elsker Evangeliesenteret. Og så er dette min menighet. Og jeg elsker menigheten min, så jeg er på dobbel hjemmebane. Og det er fantastisk å få lov til å se det, at menigheten fylles opp, og at vi kan få lov til å møtes oss i Evangeliesenteret, som ikke har sett hverandre kanskje på 1,5 år. Fantastisk å få lov til å være med på og kjenne det at Jesus er den samme. Halleluja! Mennesker har kommet, og mennesker har fått oppleve Guds nærvær. Mennesker har tatt imot Jesus og blitt frelst. Mennesker har blitt berørt av Herren, både til det innvortes og utvortes. Og det vil si at Herren virker med sitt eget ord. Og vi er så heldige at vi har mange forkynnere inn i Evangeliesenterets virksomhet. Vi har mange musikere, sangere. Her om dagen så var det også dåpshandling i møte, hvor tre stykker fikk lov til å på den måte gi til kjenne sin tro og bekjennelse på Jesus Kristus og bli døpt. Ja, det er en som heter Svenna Lysgård. Han hadde også et trøblete liv og ble frelst. Han sto og hadde møter her i salen Halden faktisk. Og hadde vekkelse, det vil si at mennesket kom til tro ved å høre, og han lagde en sang i forbindelse med denne vekkelsen, og den står i senterboka vår, og den heter så mye som det kommer en ny tid, alltid nye muligheter, alltid nye tider for den som velger og ønsker endring i livet. Og det fikk Svenna, og det er det flere som har fått, og nå skal vi prøve å synge den. Amen. Nå er en ny tid i dette land. Om den det faller, svett i hjertet i brand. Og legemet sprenges, og fangen blir fri. Ja, nå er det en ny tid, det er mirakelens si. Så vi er veldig takknemlige for det vi opplever her i Halden. Vi er fortsatt i Halden, og vi bare lengter etter å komme tilbake på Østerbo neste sommer med full campingplass, det store hallen vår, og hvor vi kan ha barnemøter og ungdomsmøter, og vi kan være mer sosialt sammen i fellesskap. Så jeg bare ønsker å uttrykke en stor takknemlighet for at vi er her i Halden nå, og så ser jeg veldig frem til at vi kan møtes neste år oppe på Østerbo og ha et ordentlig stort arrangement. Da skal vi ta skikkelig igjen for de to årene som vi nå ikke har fått være der. Gud i evig, det skal oss bevare i staden din. Ja, for vi reiser hjem til Jesu by og reiser hjem. Fortell litt om arbeidet som Evangeliesenteret gjør rundt i landet. Ja, vi har først og fremst et formål. Det er å oppsøke, hjelpe og rehabilitere rusavhengige som har kommet i sosial nød
til et rusfritt liv. Og måten vi gjør det på, det at vi nå etter hvert har startet mange kontaktsentre som en utadrettet virksomhet, rett i rusmiljøet. Og i løpet av en underkant av 10 år nå, så har vi fått opp 14 slike kontaktsentre. Det siste nå i Mandal. Der får mennesker komme, der får de kjenne at det et sted hvor de kan være, hvor de kan få samtale og omsorg, hvor de kan få mat, og hvor de kan få muligheten til å tenke seg ut av rusen og komme inn til evangeliesenteret og få bukt med rusavhengigheten sin. Og så har vi institusjonene våre, hjemmene våre. Der har vi nedtrappingssenter for LAR-pasienter i Drangedal kommune. Vi har et senter for kvinner alene i Flesberg, nord for Kongsberg. Og vi har også et eget sted for menn på Hadeland, ved Ransfjorden, som heter Fjortun. Og vi har ikke minst inntakssenteret vårt, inngangsporten til evangeliesenteret, som ligger i Porsgrunn. Og så har vi de to store stedene våre. Vi har Varna evangeliesenter, som ligger rett utenfor Moss i Våler kommune. Der har vi også vår bibelskole, og der det mange som får lov til å komme og få hjelp. Og så det Østerbo, som kanskje mange kjenner på grunn av stevne. Det jo det største stedet vårt. Der har vi også en videregående skole som utdanner i yrkesfag, tømrer, kokk, helsefagarbeider, helse- og oppvekst. Og vi har også de som tar realkompetanse for høyskole. Så vi har et bredt og stort tilbud i evangeliesenteret. Og vi har til og med drifting av en folkehøyskole som ligger oppe i Mosjøen. Og så har vi kirke på Østerbo, kirke på Varna. Vi har TV, og vi har sendinger på både Kanal 10 og nå TBN. Og vi har vært på Facebook under koronaen. Men først og fremst er vi veldig glad for at vi får lov til å stå i sammen med mange mennesker, mange menigheter, mange organisasjoner om en felles sak. Og det at Norge skal få lov til å bli kjent med Jesus, at mennesker skal få lov til å få komme til tro og få lov til å oppleve at Jesus lever. Hele evangeliesenteret, navnet vårt, sier hva vi holder på med. Det evangeliet som i sentrum. Det evangeliet som gjør den store forskjellen.